Hei du, hør her. Vi har en veldig viktig melding for deg. Den til alle dere som lærere eller rektorer. Miljøarbeidere eller politifolk. Dere som jobber i helsevesenet eller barnevernet. Og særlig til dere som politikere. Vi snakker om Guttas Campus-konferansen 2021. Inni det bygget her. Der inne får dere vite hvordan oss gutta funker bedre på skolen. Hva som gjør at noen av oss bare gir opp. Og hvordan du kan gjøre en skikkelig forskjell. Sjekk den ut, meld deg på, og vi lover. Du vil ikke angre.